Der er hun! Hei! Hei. Så her er det en terrassehage. Og det første du ser, det er et harde gjerde. Så det ønsker jeg å myke opp. Og hver plante er jo et lite kunstverk. Ok, her kommer han! Jeg trenger litt bær i hjelp! Oi, jeg var tung. Wow. Vi må prøve den. Hva for noen skal nyte utsikten?